Til en ny YouTube-video. Det er fryktelig lenge siden sist. Jeg har hatt en sommer der jeg stort sett ikke har visst hvor mobilen min har vært. Og jeg vet ikke hva jeg har gjort, men jeg har i hvert fall ikke jobba. Og jeg har sovet mye, vært masse med ungene, slappa av. Vært mye sur og muggen, og klaga mye på at kroppen min driver og forandrer seg i rekordfart. Men nå var det på tide med oppdatering, og jeg tenkte jeg skal ta dere litt gjennom det som har skjedd, og mye av grunnen til at jeg har vært så fraværende fra sosiale medier, i tillegg til at det selvfølgelig har vært ferie og så videre. Men la oss starte fra starten. Jeg har forresten gjort en innsats i dag for å føle meg vel og ikke se ut som en dass, som jeg stort sett har gjort den siste tida. Så jeg har dusja, jeg har knøttet verdens strammeste hestehale opp på toppen av hodet mitt. Jeg har tatt på meg fuktighetskrem. Jeg har kledd meg en genser jeg syns er veldig fin. Så jeg har gjort alt jeg kunne gjøre utenom å lukke igjen buksa. Det gidder ikke å prøve på engang. Jeg har ingen klær som passer lenger. Og jeg har heller ikke tatt på meg BH, fordi jeg har ingen BH som passer lenger heller. Og så er jeg en person som ikke liker å bruke penger egentlig, samtidig som jeg jo liker å bruke penger. Men det betyr at det å skulle kjøpe seg klær til en gravid kropp, som jeg senere ikke kommer til å få bruk for, det sitter så innmari langt inne at jeg trøkker meg inn i de klærne jeg har. Til tross for at jeg allerede har gått opp 10 kilo, og faktisk så passer ingenting. Men allikevel så står jeg hver morgen, prøver klær jeg vet ikke passer, og blir fly forbanna for at det ikke passer. Nok om det. Ok, folkens, jeg er gravid. Jeg har skrevet et blogginnlegg, og jeg har lagt ut en post om det på Instagram, men det er vel stort sett det. Og nå tenkte jeg å liksom fortelle dere litt mer om hvordan dette, ikke hvordan det skjedde, for det synes jeg sikkert selv, men ja, litt historie altså. For en stund tilbake så skjedde det noe rart, og det var at Trym, som alltid har sovet i gangen mellom soverommet vårt oppe, eller inne på rommet til Filippa, begynte å legge seg inne på rommet vårt ved siden av senga mi. Og da ble jeg veldig stressa. Fordi jeg er jo hypokonder, så jeg sa til Morten, nå er jeg mest sannsynlig døende. Vi vet ikke enda, men Trym, han lukta det. Han lukta at kroppen min er på vei til å forsvinne. Så det ble jeg veldig stressa over. Men så tenkte jeg også, det kan jo også hende at jeg er gravid. Men jeg fikk virkelig ikke det at jeg skulle være gravid til å stemme. Så da tenkte jeg at da må jeg ha en alvorlig sykdom. Men så gikk det litt mer tid. Trym fortsatte å sove ved siden av senga vår. Og så til slutt så tenkte jeg, ok, jeg tar en graviditetstest, så utelukker vi det. Da vet vi at det er en dødelig sykdom. Og så viser den graviditetstesten at jeg er gravid. Veldig overraskende. Fordi det skulle ikke skje nå. Og jeg føler jeg har vært ganske forsiktig med at det ikke skal skje akkurat nå. Men det var jeg altså, og så tok jeg ganske mange graviditetstester over de neste dagene, for jeg fikk som sagt ikke dette til å stemme. Og da viser det seg at det er 1 til 2 uker på vei, det vil si at det er kjempetidlig. Så jeg merket ingenting, det var kun den oppførselen til Trym som gjorde at jeg tok den graviditetstesten. Morten ble jo glad, men jeg ble veldig lei meg. Og grunnen til jeg ble veldig lei meg var jo for det første fordi jeg ikke var helt klar til å bli gravid enda. Fordi jeg har på en måte, det har vært deilig å ha unger som blir mer og mer selvstendig, og jeg har liksom funnet en lidenskap i disse hundekjøringsgreiene. Og skulle være med i konkurranse, og skulle liksom trene masse og forhåpentligvis bli klar til å stille til Gausdal Marathon. Og så kommer dette, og så skjønner jeg at da går ikke det. Og det brukte jeg noen dager på å vende med, nei, ikke noen dager, jeg brukte noen uker på å vende med
til tanken på at ting ikke ble helt sånn som jeg hadde planlagt, og at jeg nå skulle gjennom et svangerskap i stedet. Men så var vi på en tidlig ultralyd, hørte hjertelyd, og det andre er jo så klart tingse, og så begynner man i stedet å få dårlig samvittighet for at man var leise i stedet for å være glad, og så blir ting veldig forvirrende. Og så nesten samtidig med denne tidlige ultralyden, så begynner jeg å bli veldig, veldig kvalm, og veldig, veldig trøtt, og veldig, veldig sur. Og så, ja, hva mer skjedde da? Ja, det som skjedde da, som er veldig irriterende, er jo at dette svangerskapet her, så skjer alt så fort. Jeg er egentlig ikke så langt på vei engang, men jeg har symptomer til en høygravid person. Jeg står opp 3-4 ganger hver natt og tisser. Puppene mine, altså, det er så tunge at du aner ikke. Jeg sikker på at jeg straks får melkespreng også. Magen vokste i rekordfart. La på meg veldig, veldig mange kilo på veldig, veldig kort tid. Og kjenner det mye mer på humørsvingninger, mye mer på alt. Jeg blir så fort irritert at jeg merker at folk er redde med, liksom. Og det er jo en fryktelig ting å si, men jeg fyrer meg opp over ingenting. Stakkars Tyra her, hun har fått mye kjeft i det siste, for hun er jo ekstremt irriterende, for hun er en valp. Og de valperampestrekene, de fungerer dårlig for min gravide kropp, så jeg mister det. Så jeg er veldig rolig mer. Veldig sur og grinete, veldig trøtt, har vært veldig kvalm. Og jeg er egentlig ikke så langt på vei, så det er bare en evighet igjen. Som jo er veldig demotiverende, og for deg som har fulgt meg en stund, så vet jo dere sikkert at å være gravid er noe jeg mistrives voldsomt med. Jeg var jo veldig ærlig og åpen om det når jeg gikk gravid med Milano, at dette her rett og slett ikke er for meg. Og skulle ikke tro at det var mulig, men denne gangen her, så føler jeg enda mer at dette ikke er for meg. Jeg hater å være gravid, virkelig. Og ikke komme og skrive til meg sånne ting om at jeg er utakknemlig, fordi at jeg burde være takknemlig, fordi at jeg i det hele tatt kan være gravid og alt mulig sånn. Det har ikke noe med saken å gjøre. Selvfølgelig er jeg takknemlig for at jeg kan bære frem et barn, og at jeg får lov til å være gravid en fjerde gang, og bla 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 bla. Men det må ikke like det allikevel. Nå slever man så bra da. Fordi jeg bare... Det er så ubehagelig å være gravid. For meg er det bare så jævlig ubehagelig å være gravid. Og nå når det er fjerde gangen og ting skjer så fort, så er det bare trippelt ubehagelig. Det er bare sånn, magen min delte seg med en gang. Alt bare... Tissen min har seriøst vokst. Det er helt utrolig. Den har blitt 5 ganger så stor minst. Det må ligge så mye ting nede i den tissen der, at det er ikke til å tro, rett og slett. Ja. Men på den positive siden, vi skal bli foreldre en gang til. Så må man håpe at alt går bra, selvfølgelig. Men det fjerde barnet er på vei. Det er fint. Det føles veldig bra å gi Morten noe som han ønsker seg så veldig. Og så synes jeg også at det er ganske skremmende, fordi det er travelt å ha 3 unger og 2 hunder. Nå skal vi ha 4 barn og 2 hunder. Og ja, masse som skjer og jobb og alt mulig. Så jeg er spent. Og nå plutselig føler jeg for å begynne å grine. Jeg aner ikke hvorfor, men nå blir jeg bare litt sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Men, ja. Så det er det som skjer da. Og jeg hadde lyst til å fortelle dere dette i denne lange videoen. Og jeg tror ikke jeg har sagt det egentlig planla at jeg skulle si heller. Men ja.
Så jeg håper at jeg greier å være produktiv fremover og produsere en del innhold, fortsette å jobbe med de prosjektene jeg har satt i gang, og ja, være en skikkelig power pregnant. Men mest sannsynlig kommer jeg ikke til å klare det, fordi jeg føler meg som en rev. Og har egentlig bare lyst til å være inne og syte. Og litt ute når det er fint vær, da. Og være sammen med ungene mine. Og innimellom gå på tur med hundene. Men jeg gjør veldig lite. Jeg håper at jeg får tilbake litt mer energi og livsgnist etter hvert. Men man kan i alle fall forberede seg på en del gnalling fra min side. Ganske lang tid fremover, faktisk. Og så herregud, jeg skal, det er derfor jeg begynner å grine, fordi jeg skal bli mamma igjen, og jeg blir jo veldig rørt av det. Selv om at hun var gravid. Jeg føler så mye på en gang. Jeg gjør så mye rart, nå knipser jeg. Det er kaos i kroppen min, det er seriøst vilt kaos. Jeg er sur, jeg er glad, og så griner jeg, og så får dårlig samvittighet for at jeg er så sur, og så kjefter jeg på alle fordi jeg synes jeg er blitt så tjukk, og så tenker jeg, herregud, det betyr jo ingenting, men så tenker jeg, jo faen, det betyr noe likevel. Men nå tror jeg skal gi meg, hvis ikke så, og jeg skal publisere denne videoen som den er. Jeg merker at jeg kan ikke se gjennom den, for da kommer jeg ikke til å legge den ut, for den er sikkert, dette er en rar video. Jeg har aldri lagt ut en pratevideo, tror jeg. Så dette blir den første. Men, ja. Ok, takk for meg.